Kjære alle sammen. Jeg Jørn Øyrehagen Sunde, professor i rettshistorie, og jeg skal fortelle om dagliglivet på Vestlandet på 1600- og 1700-tallet. Og for meg er det en drøm å få lov til å snakke om dette temaet, for jeg har samlet stoff til det i 25 år. Men det begynte lenger tilbake. Det begynte sommeren 1987. Da var jeg 15 år, hadde fremdeles ett år igjen på ungdomsskolen, men så hørte jeg på radio, og da hørte jeg en opplesing fra Troels Lund, dagliglivet i Norden i det 16. og 17. århundrede. Der var jeg opplesing fra et verk i 14 bind, som kom i mellom 1870 og 1901. Og jeg ble helt fjetret. Plutselig så var historien noe helt annet enn konger og kriger og den slags. Historien var dagliglivet til folk. Det var hvordan de bodde, hvordan de sov, hva de åt, hvor henne de gikk på toalettet. Alle sånne hverdagslige ting som Troels Lund gjorde så inderlig spennende. Da hadde jeg også lyst til å gjøre. Og fra 1996 så begynner jeg å samle materiale. Og da begynte jeg å samle materiale fra det som vi kaller for tingbøker. Tingbøker, det er egentlig rettsprotokoller. Det er store protokoller der en skrev ned alt det som skjedde på tinget, som vil si i rettssalen. Da begynte den for så vidt med allerede i 1273. Da kom det en lov om at alt som skjedde i viktige saker skulle skrives ned, og så skulle det sendes inn til kongens administrasjon. Vi vet faktisk ikke om det systemet noen gang fungerte i Norge. Det var kopiert fra England, og der har de hatt slike plea rolls, eller sånne sammendrag av viktige saker, tilbake fra 1100-tallet. I Norge så fikk vi først et system som faktisk fungerte, og har etterlatt seg kjelde vi kan bruke i dag, i 1591. Da ble det påbudt at alt som skjedde i rettssalen skulle skrives nøyaktig ned. Alle saker som kom opp, partene i dem, hva de sa, vittnene som ble ført, dokumenter som ble lagt frem. Ja, til og med det som skjedde i rettssalen rundt alt dette, for eksempel hvis folk var fulle eller på annen måte lagde spektakel og støy. Alt skulle skrives ned i disse tingbøkene. De eldste bevarte tingbøkene vi har, det fra Rådstovo, som var førsteinstansdomstolen i Bergen, fra 1592 til 1594. Og så har vi en del tingbøker fra rundt 1620, fra Jæren og Dalane, for eksempel i Rogaland, og så har vi fra Finnmark. Men det er først fra midten av 1600-tallet at vi begynner å få store mengder tingbøker bevart. Og der kan vi altså lese. Og der kan vi hente ut en masse informasjon om dagliglivet til folk. Men å lese disse i håndskrift, gotisk håndskrift fra 1600- og 1700-tallet, da tar fryktelig tid. En sånn protokoll er ofte på en 300 side, og det tar lang tid å sette seg inn i alt det som står der og plukke ut de interessante detaljene. Og når jeg begynte med dette i 1996, så var det samtidig med at jeg begynte å skrive av disse protokollene. Det er ikke vanlig, men vi har en del avskrifter generelt fra Norge, men spesielt fra det gamle Hordaland fylke. Her har en skrevet av over 45 000 av fire sider, Times New Roman 12 punkt, halvannen linjeavstand. Det er et enormt materiale. Og den som har gjort mesteparten av det arbeidet, det er en som heter Håkon Åsheim, som har skrevet av ca. 40 000 sider. Og det som er spesielt med det materialet, er at det er søkbart. Det vil si at vi kan søke opp ting som skjer, som vi finner relativt sjelden i en tingbok, kanskje bare to ganger, men som i hele dette enorme materialet opptrer ofte nok til at vi kan analysere det og forstå bedre folks hverdag. For eksempel hvis vi vil vite noe om hvordan folk feirer jul, kan vi søke opp jul. Eller hvis vi vil vite noe om hvordan folk oppfatter Gud og djevel, eller trolldomsprosesser, eller forholdet mellom naboskap og medborgerskap, alle sånne ting som du vanligvis finner veldig sjelden i en tingbok, finner du ofte nok i dette enorme materialet til at du kan lage veldig interessante analyser. Og det er da jeg har jobbet med i 25 år. Og det er da materialet jeg skal presentere for dere. Men mens jeg i de andre podcastepisodene skal fortelle om de ulike temaene der jeg har analysert meg frem til slutningen, så skal jeg ikke da denne gangen. For nå skal jeg presentere for dere egentlig ei rettssak. Og da litt
en litt spesiell rettssak, for den er stor. Altså hvis vi går tilbake til disse avskriftene, så er den på over 40 av fire sider. Så den inneholder usedvanlig mye informasjon. Men helt usedvanlig er ikke denne saken, for en god del rettssaker er så omfattende som denne. Men grunnen til at jeg vil presentere en sak er altså en, fordi jeg har lyst til å fortelle dere og vise dere hvor mye informasjon som finnes i bare en sak. Men det andre er at jeg har lyst til å vise fram det jeg vil kalle den poetiske kraften i en slik rettssak. Og med den poetiske kraften mener jeg hvor fascinerende det er å lese ut av disse tingbøkene enkeltmenneske sin skjebne tilbake på 1600- og 1700-tallet. Og den rettssaken som jeg skal ta for meg, vel, det er egentlig ikke en rettssak, det er flere rettssaker som fant sted mellom 1668 og 1770. Og disse sakene fant sted i Kinsarvik sokn, inne i Hardanger. Nærmere bestemt så er alle disse hendelsene jeg skal fortelle om, de fant i all hovedsak sted på gårdene Espe og Hovland, som ligger på østsiden av Hardangerfjorden, sånn om lag midt i mellom Kinsarvik og Odda. Og vi skal altså tilbake igjen til 1700-tallet, og vi skal begynne tilbake i 1736. Da finner vi i kirkeboka for Kinsarvik sogn ei kvinne født som heter Kari Knutsdatter. Faren heter Knut Paulsson, moro heter Kristi Johannesdatter, og det er ingenting egentlig spesielt ved denne fødselen, hverken med foreldrene eller barnet. Dette er egentlig helt vanlige gardsfolk som opptrer av og til i kjelden, og ellers forsvinner ut igjen i historiens glemsel. Men ikke denne gangen. Ikke Kari Knutsdatter. Vi møter den igjen, det er ikke noe sersyn den gangen heller, i 1758. Da har hun blitt gravid med en soldat som heter Ole Gjelle. Da at folk ble gravid utenfor ekteskap, det var en ganske alvorlig forbrytelse. Det var en stor synd som vekte Guds harme, og hvis en ikke passte på å straffe slike syndere strengt, ja, så ville Guds vrede ramme alle i samfunnet. Derfor var det altså streng straff for å få barn utenfor ekteskap. For mannen vanket det en bot på 12 riksdaler, og for kvinnen en bot på litt over 6 riksdaler. Og 12 riksdaler for en mann på 1700-tallet, da var nesten 2 årslønne på landsbygden. Mens en kvinne som fikk litt over 6 riksdaler i bot, ja, hun måtte da betale litt over en årslønn i bot for å få et barn utenfor ekteskap. Så dette ble altså straffet strengt, men de hadde også en gulrot. Hvis de to synderne skundet seg og gifta seg, vel, så ble boten redusert til litt over 3 riksdaler, høgst overkommelig for 2 personer selv. Om mange fattige strevde med slik bot også, så var det altså mulig. Så en kunne jo kanskje forvente da at Ole Gjelle og Kari Knutsdatter gifta seg. Men da gjorde de ikke. Årsaken var at Ole Gjelle var soldat. Vi vet faktisk ikke om han var soldat da Kari Knutsdatter ble gravid, eller om han vervet seg etterpå. Fordi det var noe av det som gjorde det attraktivt å være soldat, at du slapp å betale bot hvis du fikk barn utenfor ekteskap. Det skulle jo gjøre Gud like vred om du var soldat eller ei, og fikk barn utenfor ekteskap, men det gjorde i hvert fall ikke kongen så vred, for han trengte soldater. Så dette var et privilegium som gjorde at han fikk folk til å verve seg for å bli soldat. Og noen vervet seg altså etter de hadde gjort en kvinne gravid, bare for å slippe denne store boten på 12 riksdaler. Så Ole Gjelle, han er soldat, han slipper jo bot, han har ingen motivasjon for å gifte seg. Han vil heller sikkert ta sjansen på at han møter en gara-jenta, en som har litt formue å ta inn i ekteskapet, i stedet for å gifte seg med Kari Knutsdatter. For hun har ingenting. Hun er en tjenestejente, uten spesielle utsikter til å legge seg opp noe formue heller, så hun er ikke noe attraktivt gifte. Så han slipper bot. Hun må betale en bot på 6 riksdaler. Da vil si vi vet ikke sikkert om hun gjorde det, for de pengene hadde hun sikkert ikke. På 1720-tallet så hadde hun nok måttet stå i gapestokken som straff hvis hun ikke kunne betale bot. Men dette er altså 1758, og da er det vanligere at hun må sitte 2 veker på vatten og brød i fengsel når hun ikke kan betale bot. Da var ikke den store straffen. Den store straffen var den sosiale skammen og de økonomiske konsekvensene for henne. Nå hadde hun et barn, Ole Olsen heter han,
skulle senere bli skomaker og slå seg ned på Jåstad, mye lenger ute i Sørfjorden på vestsiden. Men hun hadde altså et barn, og da gjorde jo at for det første så var det synlig for alle hva skam hun hadde påført seg selv og familien. Hun måtte til og med stå åpenbart skriftet. Det vil si at i desember 1758, hun fødte ungen om sommeren, men i desember 1758 måtte hun stå før hele menigheten og vedkjenne seg den store synden hun hadde gjort seg skyldig med å få barn utenfor ekteskap. Dette skjedde altså før gudstjenesten begynte. Hun var altså for alltid merket på den måten. Det var også barnet. Men enda viktigere var at ville hun ha barn hos seg, og det ville hun, så måtte hun i mange tilfeller jobbe uten lønn. Vi vet ikke eksakt at Kari Knutsdotter kom i den situasjonen. Da vi vet at hun på et spørsmål senere i en annen rettssak ble spurt om hun gikk på jobb selv om hun var dårlig, og da svarte hun ja, da måtte hun. Helst hadde hun ikke noe hus å bo i. Hun snakket altså ikke om at hun ville miste lønnen sin, men hun ville miste huset sitt. For kvinner som fikk barn utenfor ekteskap og behalt barnet hos seg, de måtte ofte jobbe bare for kost og logi. De fikk ikke lønn. Konsekvensen var jo at Kari Knutsdotter ikke kunne legge seg opp litt lønn for å gjøre seg selv til et attraktivt gifte, og ville sannsynligvis forbli ugift. Mens gutten derimot ofte måtte begynne å jobbe veldig tidlig. Vi har eksempel for disse tingbøkene på gutter nede i 5-6-årsalderen som begynner som gjetere, fordi de er født utenfor ekteskap, har ingen til å ta seg av de annet enn en moro som altså ikke får lønn, men bare kost og logi. Dette er tilværelsen for Kari Knutsdotter etter 1758. Så skal vi hoppe fram i tid. Om lag 10 år, eller helt nøyaktig 10 år. 1768, 3. juni. Da er det en rettssak i Kinsarvik Sogn. Ikke mot Kari Knutsdotter, men imot Ole Larsen. Han er en husmann som bor nede ved sjøen i lag med andre husmenn. Han hører til det vi kan kalle lokalsamfunnet sitt bottenskikt. Disse husmennene de bor gjerne i elva Osa, for der har du ulike former for industri. Du har kvedne, du har sagbruk, du har lasting og lossing av vare. Her er det løsarbeid for de som har så lite jord at de er nødde til å jobbe ved siden av for å få ting til å gå rundt. Men løsarbeid er sesongarbeid, de har veldig ujevn inntekt, og ofte så flytter de på seg fra elva os til elva os rundt omkring for å se om det ikke er en plass hvor det er bedre arbeid med, som betaler seg bedre og mer stabilt. Dette er altså de i samfunnet som ikke bor stadfaste, men ofte flytter rundt. Og de er det laveste skikt i lokalsamfunnet, og de eneste der under seg, det er landstrykerne. De som alltid er på flyttefot og bare av og til kommer innom. Og det er helt typisk at landstrykerne ofte tar inn hos disse fattige husmennene som bor nede ved Elvaosen. Ole Larsen er en slik fra lokalsamfunnets bottenskikt. Og Sacho fra 1768 gjelder at kona hans er død. Da skjedde i mellom 30. og 31. mai året før 1767. Og da Ole Larsen fortalte i 1767, altså ett år tilbake i tid, da var at kona hans var syk, hun hadde vært syk lenge. Og den søndags ettermiddagen, så ble hun årelatt av Kari Knutsdatter. Kari Knutsdatter opptrer igjen, og hun er en person som altså årelater folk, og hun blir også knyttet til litt sånn magiske ting, skal vi se ifra senere i denne saken. Hun er nok en av de som på 1600-tallet kunne ha blitt beskyldt for å være en trollkone. Men hun har altså årelatt kona til Ole Larsen, hun heter Anne Jonsdotter. Og så reiser hun hjem. Det er Ole Larsen som ror ned tilbake til der hun bor på gården Espe. Så ror han hjem til kona si. Han legger seg med henne om kvelden. Og så dør hun, brått og voldsomt, i løpet av natten. Han springer til dotteren sin, så ser vi et annet hus i lag med en tjenestejenta, og ber henne om å hente nabokona, så hun kan komme og se på liket. Dotteren hans springer av gårde, men hun kommer tilbake igjen både med nabokona, men ikke minst med ektemannen hennes, husmannen Samson Samsonsen. Da var ikke helt planen, fordi nabokona, hun var nesten blind. Da var ikke Samson Samsonsen. Og når han så på liket til kona til Ole Larsen,
så såg han at hun hadde en blå strek rundt halsen, at hun hadde bloddråper på brystet, at hun var oppklort på halsen, og hele ansiktet hennes var blått og oppsvulmet. Og han begynte å fritte ut Ole Larsen. Hva var det som faktisk hadde skjedd? Ole Larsen visste ikke, han hadde bare våknet. Det var en voldsom død, sa han. En annen nabo, en husmann da også, selvsagt, Torstein Henriksen, han hentet fram en gammel talemåte, står det i Tingbokjo, og ba Ole Larsen om å legge hånda si på liket av kona. Fordi etter tradisjon så var det slik at den som la hånda på liket, og hadde selv voldet likets død, ja, da ville like gi fra seg et tegn. Dette var en gammel øvetro, den går tilbake til mellomalderen, og vi finner den brukt helt fram til midten av 1800-tallet. Ole Larsen legger hånda på liket av kona, og ingenting skjer. Men naboene er fremdeles mistenksomme. De fortsetter å fritte han ut. Han griner, klager sin nau, og så sier han noe som avslutter diskusjonen. Han sier, jeg ser frem til å møte kona mi i himmelen. Og hva mener han med da? Han sier egentlig to ting. Når han ser frem til å møte kona si i himmelen, så er det altså fordi han selv er uten skuld. Det er da han prøver å si. Men så sier han noe som er enda viktigere. Han sier at kona er uten skuld i sin egen død. For nå vrir han det hele. For at de skal slutte å fritte han ut om det er han som er årsaken til dette, så påstår han at kona hadde brukt sokkabandet hans til å kvele seg selv. Altså at det egentlig er et selvmord. Selvmord var en alvorlig synd og en alvorlig forbrytelse. Selvmordere ble ikke gravlagd på kirkegården. Det var en del av en magisk forestilling som de hadde tidligere tider, nemlig at det er de som er på kirkegården og gravlagd der, som har sjansen til å stå opp den siste dag, stå fram for Gud og hans store dom, og så for evig frelse. De som var utenfor, de kom ikke fram til vår Herre. De ble lokket av smådjevlene ned i helvete og var fortapt. Så da ble gravlagt på kirkegården, det var viktig. Og når han vrei dette mot at det kunne være selvmord, så ba han også indirekte naboene om å tie stilt, og heller bistå han og hjelpe han med å gravlegge liket, så ble gravlagt etter bare 2 dager. Og så er den sak jo ferdig. Da vil si, helt ferdig var hun ikke, for naboene tidde ikke helt stilt. De var ikke helt fornøyd med denne forklaringen, og det er jo også rart at noen skal kvele seg på den måten med noen sitt sokkerband. Da ble bygda snakk. Og da er bakgrunnen for rettssaken 3. juni 1768. Ole Larsen tilstår. Han tilstår at etter han hadde rodd Kari Knutsdatter hjem, så hadde han lagt seg ved siden av kona, så hadde han tatt sokkaband han hadde fått av Kari Knutsdatter. Så hadde han tatt de av, og så hadde han lagt de, når kona hadde sovnet, rundt halsen på henne, og så hadde han dratt til. Hun hadde kjempet imot. Hun hadde tatt ei hånd og prøvd å få løs sokkabandet, derfor kloremerkene på halsen og bloddråpene på bringo. Men hun klarer det ikke. Hun blir kvelt. Han legger henne fremover i senga, springer og vekker datteren. Han forteller også, på spørsmålet for retten, at Kari Knutsdatter, hun er hans forlovede. Han har altså forlovet seg med noen, mens kona hans, som på dette tidspunktet var 52 år, fremdeles levde. Ja, ikke bare hadde de forlovet seg, han hadde gitt en elskovsgave. Kona hadde jo vært syk i lengre tid, såpass syk at hun var arbeidsufør. Og var du arbeidsufør og man ikke kunne ta vare på deg, og da kunne ikke Ole Larsen, han hadde alt for dårlig lønn gjennom sine løsarbeidsjobber, ja, så fikk du en understøttelse av lokalsamfunnet. Det var å være på legd. Egentlig skulle du da transporteres fra hus til hus, og så fikk du mat og logi der i et fast system. Da følte samme rute som budstikk og skulle gå rundt i en bygd. Men i dette tilfellet så hadde hun jo strengt tatt hus. Det var bare at hun hadde ikke skikkelig mat, så derfor så fikk hun i staden for, hun bodde altså hjemme, men hun fikk mjøl ifra legdsvesenet. Dette mjølet, da hadde Ole Larsen så gitt videre til Kari Knutsdatter i elskovsgave.
Han hadde også gitt henne et skaut og et kjoleliv. Vi vet ikke om dette hadde tilhørt kona. Men han hadde altså gitt dette i presanger til Kari Knutsdotter, som til gjengjeld hadde gitt han sokkabondo, som han kvalte kona med. Ja, Kari Knutsdotter hadde også blitt utålmodig. Det ble jo ikke noe av denne elskovsgreia deres. Kona dør jo ikke. Og derfor hadde hun foreslått at en gang når hun årelatte, kanskje skulle hun årelatte henne så mye at hun dør av blodtapet. Hun hadde også foreslått at Ole Larsen skulle ro til Bergen og kjøpe rottekrutt eller rottegift og gjene. Men, sier Ole Larsen, hun hadde ingenting med mord å gjøre. Han rodde henne hjem, det var han alene som drap kona. Kari Knutsdotter blir også avhørt. Hun vedkjenner seg elskovsgaven, hun har lagt sokkabånd til Ole Larsen. Hun vedkjenner seg forlovelsen, ja, hun vedkjenner seg flere samleie og forskjellig annet, men ikke deltakelse i drapet. Så Ole Larsen, han ble dømt. Han ble dømt etter lov som kom i 1749 om rovmord. Så han ble dømt til det som den gangen var den nesten strengeste straffen som du kunne få. Han skulle henrettes, men først skulle han transporteres til retterstaden, altså der han skulle henrettes. Og på veien så skulle han knipes med gløende tenge tre ganger. Først når reisen startet, så midtveis, og så når de var kommet fram på retterstaden. Deretter skulle først en av hånda hans hogges av. Så etterpå skulle han halshogges. Hoved og hånd skulle spikres på en stake, mens kroppen hans skulle parteres og legges på et hjul. Det er helt bestialsk. Men det skulle virke avskrekkende for de som drev med rovmord. På dette tidspunktet anså en da i Danmark som et problem. Vi har ikke så veldig mange rovmord i Norge, men vi har noen flere fra Danmark. Så det er ganske så bestialsk straff. Og det viktigste, du blir ikke gravlagt. Hoved og hondo, og disse kroppsdelene som er bortne på et hjul, de blir bare hengende der til alt kjøtet er vekke, og så hiver de bare beina i en ur, i en myr eller ut på sjøen. Sånn at du skal være fratatt muligheten for frelse. Kari Knutsdotter, hun ble dømt til livsvarig straffarbeid på tukthuset i Bergen. Men sa ikke jeg strengt at de ikke øver der, og det er fordi det er obligatorisk appell i alle slike alvorlige saker. Det vil si at de må behandles også av høyere rettsinstanser. Så innen et par måneder så er saken oppe for lagmannen i Bergen. Og da forteller Ole Larsen en ny historie. I den historien er ikke Kari Knutsdotter med. Ja, hun har årelatt kona, men hun har aldri foreslått å ta livet av henne med hjelp av årelating eller rottekrutt. De har ikke hatt samleie, ingen elskovsgave, ingen forlovelse, ingenting. Hun er ute av historien. Hva har skjedd? Vel, det er noe av det merkeligste med hele denne fortellingen. Fordi både han og Kari Knutsdotter skal senere tilstå at den som har overtalt dem til å endre forklaring, det er kona til arrestforvalteren i Bergen. Hun framstår som en veldig merkelig skikkelse, som en person tatt ut av Le Miserable, Victor Hugo eller noe lignende. Men det hun har gjort er altså at kona til arrestforvalteren og en innsatt tjuv i fengsel i Bergen har trua Ole Larsen til ikke å nevne Kari Knutsdotter og si at hun var helt uskyldig i det som skjedde. Og så har de overtalt Kari Knutsdotter til at hun heller ikke må fortelle noe om sin rolle opp mot drapet på Anne Jonsdotter i 1767. Men når lagmannen får høre en helt ny historie, så bare sender han de tilbake igjen til Kinsarvik og sier at nå får de ta opp denne saken en gang til og få virkelig klarlagt hva er det som har skjedd. Nå kommer altså saken opp igjen på nytt 16. og 17. desember 1768 inn i Kinsarvik. Og nå tilstår Ole Larsen at han har låget for lagmannen, og han har faktisk også låget for sorenskriveren i Hardanger. Det som virkelig skjedde, da var at natto, i mellom 30. og 31. mai 1767, så kom Kari Jonsdotter inn i stovo og sa til Ole Larsen, skal vi nå gjøre som vi har avtalt? Han nikker, tar sokkabondo av seg, legger de rundt halsen på kona og klemmer til. Kari Knutsdotter hopper fram, holder hendene hennes, men hun slåss imot. Slåss så mye at Kari Knutsdotter til slutt må legge kneet på henne og holde hendene mens han drar i sokkabondet. Kona får allikevel hendene fri, hun klorer seg på halsen, mens hun dør.
Da har Knutsdotter aktivt hjulpet Ole Larsen med å drepe kona. For han er saken over nå. Det er derfor som står ikke alvorligere for hans del. Han er fremdeles skyldig i rovmord, og han blir til slutt henrettet på den måten jeg tidligere har beskrevet 20. januar 1770. Kari Knutsdotter derimot, hun slipper dødsstraff, men blir sittende, eller skal sitte, i tukthuset i Bergen all sin levetid. Det er ikke da en så alvorlig straff som det høres ut som, for som regel så slapp folk etter en 28 år. Nå skal Kari Knutsdotter slippe ut mye tidligere. For på ny så blir det en rettssak. Denne gangen 1770. Kari Knutsdotter er nå skyldig for barnedrap. Og nå blir hele hennes livshistorie rullet opp fram mot mordet på Anne Jonsdotter i 1767. Og på mange måter får vi nå en forklaring på det drapet som skjedde da. Vi vet jo allerede at hun fikk et barn med soldat Ole Gjelle i 1758. Men da er bare begynnelsen. Hun hadde fått et barn før da òg. Hun fikk et barn allerede som 17-åring. Hun var ikke konfirmert den gangen. Hun var i tjeneste på gården Isberget i Hardanger. Og sønnen på gården, Østen Isberget, som var jamgammel med henne, men han var konfirmert, han gjorde henne gravid. Som jeg alt har sagt, da å få barn utenfor ekteskap var stor skam, da ble straffet hardt, og derfor var det en del kvinner som valgte en annen utvei. De valgte å skjule graviditeten. Så sant det lot seg gjøre, født i skjul, så tok de livet av barnet sitt, og så gjemte de liket. Hun var det en del som fødte alene og som hevde at barnet var dødfødt. Så for å gjøre det veldig enkelt, så var det slik at fødte du i skjul, uten hjelp av noen, om barnet var dødfødt, eller om du drepte det, betydde ingenting. Det var dødsstraff for forbrytelsen uansett. Kari Knutsdatter forteller i retten i 1770, 27. april ble rettsmøtet holdt, at da barnet var dødfødt. Østen Isberget derimot, han lager en kiste til det, han tar med seg barnet, og gjemme det. Hun aner ikke hvor. Og så må hun reise fra tjenester fra den garen, sannsynligvis fordi de på garen visste hva som hadde skjedd. Alle påstår at de ikke ante noe som helst, og det var helt vanlige sånne saker. Veldig ofte ser vi at det er umulig at folk ikke visste noe. Du ser at en kvinne er gravid, både på måten hun ser rent fysisk ut, på måten hun oppfører seg på, og så videre. Og folk bodde så tett på hverandre, at det var nesten utenkelig at folk ikke skulle vite, men de lata som de ikke visste noe. Og dermed så var det hun som måtte reise med skammo. Han ble sikkert gift senere. Jeg har ikke forfølgt han, jeg vet. Han var død når denne rettssaken kom opp i 1770. Så ble hun altså gravid med Ole Gjelle i 1758. Og så kommer det to nye barnefødsler etter da. Far til begge de to barna er Helge Larsen, som er medtiltalt i 1770. Helge Larsen, han er, som Østen Isberget, han er gardsgut, altså han er sønn av hennes arbeidsgiver på garen Meland. Han gjør henne først gravid en gang. For å bli kvitt barnet, så ber hun han kjøpe bevergjeld for 4 skilling i Bergen. Hun vet på forhånd hva det vil koste, så dette at bevergjeld, som jeg ikke vet hva er for noe, var et abortmiddel, og hva det kostet og hva hun fikk det kjøpt, var tydeligvis vanlig å vite. Så han reiser til Bergen, kjøper bevergjeld for 4 skilling, kommer hjem i dag, lager meg boteia, som de sier, en flaske med øl, og hun drikker bevergjeld i lag med ølet, og den natten aborterer hun. Fosteret har både negle og hår, så hun har kommet ganske langt i graviditeten. Ikke lenge etter denne aborten, så blir hun gravid igjen med Helge Larsen. Denne gangen så fører hun barnet. Han kommer til henne etter barnet født, han sveiper det i forkleet hennes, og så er de uenige om hva som skjer. Han sier at han legger det på sidovnen i senga, men så kommer det folk inn i huset. Ungen begynner å skrike, og for at han ikke skal røpe dem, så legger hun hånda på moren på ungen. Og når hun tar den vekk, når folk er gått ut, så er barnet dødt, sier hun.
Men hun har en litt annen historie. Hun sier at han sveiper barnet i forkleet hennes, legger det på fonget sitt, så kommer det noen inn i stovet, da legger hun hånda på moren på barnet og kveler det mens det ligger på fonget hans. Men det nekter altså han for. Det har for så vidt ikke noe å si for straffen. Han skal bli dømt til døden for sitt bidrag til at to barn blir drept. Hun har drept to barn aktivt. Et barn sier hun var dødfødt, det var da hun fikk med Østen Isberget, og et barn lever fremdeles og er 11 år på dette, 13 år på dette tidspunktet, nemlig Ole Olsen, han som skulle bli skomaker på Jostad. Men det er ikke ferdig, hun får nemlig et barn til, og det er med Ole Larsen. Det ble ikke fortalt i rettssaken i 1768, men etter at rettssaken var slutt, dagen før Ole Larsen blir ført til rettestaden for å halshogges og alt det andre, nemlig 20. januar 1770, så forteller Ole Larsen dette til soknepresten i Ullensvang. Og det er starten på denne rettssaken i 1770. Og Kari Knutsdatter tilstår at Ole Larsen har fortalt sannheten. Hun ble gravid med han også. Hun fødte et barn i skjul. Da kvelte hun med et band rundt halsen. Hun sier at hun gjorde det delvis fordi han ikke ville hjelpe henne med barna, ville ikke ha noe med henne å gjøre. Det er ikke det han har fortalt, men vi vet jo ikke hvem som forteller sannheten. Vi vet at hun kvalte barnet, vi vet at hun la det i et forkle, i lag med stein, og vi vet at hun heiv det ut på fjorden. Det er det siste barnet hun har drept. Og når denne saken kommer opp, 27. april 1770, så starter den med at aktor i saken, fogden eller futen, han spør allmuen om noen vet om Kari Knutsdatter er forrykt i hjernen sin, eller, som han sier, det man kaller gal. Nei, sier forsamlingen. Nei, hun er ikke gal, hun er ikke sinnssyk. Det er ikke derfor hun har drept fire barn. Og det er ikke derfor hun har vært med å drepe Ole Larsens ikona. Så hvorfor har hun gjort det? Vel, retten konkluderer med at hun er vond. Dommen åpner med at en så ugudelig, løsaktig, horaktig og morderisk barnemorder, ja, da har han ikke sitt i Hardanger på over 100 år. Akkurat da med tidsaspektet stemmer nok. Dette er veldig sjelden. Det er veldig sjelden at noen har vært med å drepe fem mennesker. Jeg kjenner til noen slike saker fra 1700-tallet, men det er ekstremt få. Dette har nok vært opplevd som den reneste vondskap. Men la oss stoppe opp litt og spørre oss, hvor kommer denne vondskapen ifra? Var Kari Knutsdatter vond? Hun har vært spesiell. Hun har vært utskåret i samfunnet delvis, fordi hun fikk barn utenfor ekteskap. Dermed så ble hun plassert i samfunnets periferi. Noen av disse kvinnene blir gift, gjerne fordi de har litt formue, så gjør de til et attraktivt gifte. Veldig mange av disse kvinnene lever livet sitt som enslig, med ansvar for et barn, og går der som tjenestejenta uten framtidsutsikter, og har et barn som heller ikke har noen formue, og dermed blir fattig. Ole Olsen Jåstad, altså sønnen hennes med Ole Gjelle, blir altså skomaker, men han er svært fattig. Da kan vi blant annet se av at han ikke blir gift før han er 39 år. Sånn at disse framtidsutsiktene har ikke vært spesielt gode for henne, men det er mange kvinner som har slike framtidsutsikter, uten at de dreper fem mennesker. Kari Knutsdatter har som sagt vært litt spesiell. Hun har, som jeg sa, egenskaper som gjør at hun ville blitt regnet som en trollkone på 1600-tallet. Hvorfor sier jeg det? Vel, det har noe med forklaringen hennes å gjøre under rettssaken i 1768. Hun tilstår jo da at hun har vært med å drepe kona til Ole Larsen. Men så blir hun spurt, hvorfor har du ikke sagt dette før? Er du ikke redd for de frelsa? Hvorfor har du ikke tilstått? Og så forteller hun at hun hadde egentlig tenkt å tilstå, men plutselig, utenfor hjørnet på huset, så møter hun en vakker ung mann. Han sier ingenting. Han bare ser på henne. Så går det en stund, og så kommer hun igjen i tankene på å tilstå, og da møter hun en ny, vakker mann. Denne gangen er han hverken ung eller gammel, men han sier, de som sier at du ikke skal bli gift med Ole Larsen, de forteller ikke sannheten. Da skal skje.
og så er han borte. Og så går det en stund, og så tenker hun igjen at hun skal tilstå, men igjen møter hun en vakker ung mann denne gangen, med rødhud og gult hår, og han sier, du skal ikke tilstå, det skal gå slik du ønsker. Altså, hun har kontakt med de underjordiske. Og egentlig framstiller hun da som hennes bidrag til drapet, var også et resultat av deres medvirkning, for hun sier hun har ingen idé om hvordan hun kom seg til og fra stovet til Ole Larsen der drapet skjedde. Det var som i en drøm. Hun ble framstilt som en som kan eller har magiske evner. Og det interessante her er jo at aktoratet på ingen måte protesterer. Sorenskriveren spør aktor, vil du stille flere spørsmål? Skal vi føre flere vittne? Nei, sier aktor. Han synes at denne forklaringen er svært sannferdig. Og uansett så er det snart jul, sier han. Da var det. Dette skjedde 17. desember. Men hvorfor sier han da? Jo, fordi når det er snart jul, så er jo det en magisk høgtid. Og ingen vil lyge da og sette sin sjels frelse i fare. Han tror faktisk, aktor, at Kari Knutsdatter har snakket med de underjordiske og blitt transportert frem og tilbake, kanskje av deg, til den staden der mordet skjedde. Hun er altså en magisk person, og folk tror på det. Hun har også sagt til en tjenestejente at hun kan få hva mann som helst til å begjære det. Og husk også, hun har gitt sokkerbandet Tole Larsen de sokkerbandet han bruker for å kvele kona. Hun er altså en litt sånn spesiell person. Hun er ikke en vanlig figur, men er jo vond. Står hun i ledtog med vonde makter, eller i hvert fall tror at hun gjør det. Da får vi aldri veta. Men det er i så fall flere som er vonde her, og da er litt viktig. For det første, Østen Isberget, han var med å transportere vekk ett barn, dødfødt, påstår Kari Knutsdatter. Helge Larsen, han visste godt om to barn og bidrog faktisk til to barns død. Ole Larsen, det samme. Han bidrog ikke aktivt, men han totalt avvisende og bidrog slik indirekte. Og så har vi Ole Gjelle. Ja, han var soldat og bare stakk av hele ansvaret og gifta seg ikke med den han hadde gjort. Gravid, selv om han visste hva skjebnen måtte ha. Hvis det er flere vonde, så har vi i hvert fall fire til der, som alle gjorde sitt bidrag til å skape Kari Knutsdatter til den personen hun var og blei. Men det finnes noen til her som må nevnes. Det er alle de som visste hva som foregikk. Ingen vil vedstå noe, men det er en tjenestejenta som sier, jo, det har gått bygde rykte. Rykte om barnet på Isberget. Rykte om barnet på Mæland. Rykte om barnet som hun fikk med Ole Larsen. Rykte har funnet. Folk har snakket om dette, og det er klart de har. Folk bodde tett. Folk har sett at hun har vært gravid. De har sikkert visst at barnet ble drept, men de lot henne bli en morder. Ikke bare henne, andre jenter som gjorde det samme. Vi må huske at barnedrap, hvor forferdelig det enn er den største drapskategorien i norsk rettshistorie. Folk har visst, men folk tiddestilt. Lot henne bli en morder, som da hun til slutt ble, der hun drepte fire barn og ei kone. Og hvorfor drepte hun kona? Fordi hun så inderlig gjerne ville at hun skulle dø, så hun kunne bli gift. Sånn at sønnen, som på det tidspunktet var 10 år, skulle ha en framtidsutsikt i det hele tatt. Selv om den var elendig. Vi snakker om å bli gift med en som hørte til i lokalsamfunnet sitt bottenskikt. Men under han så sto altså hun helt alene med et barn utenfor ekteskap. Så det kan godt hende Kari Knutsdatter var eller blei vond. Men vi har flere som gjorde det vonde, disse fire mennene, men også lokalsamfunnet. Hennes historie ender i alle fall. 1771. 16. august, da året, blir hun gravlagt. Da er hun henrettet, halshogd, for barnedrap. Hun ble altså halshogd, men dermed gravlagd på kirkegården. Ole Larsen, som hun var med og drepa kona med, Anne Jonsdatter, han ble ikke gravlagd der, men hun ble gravlagd på kirkegården. Litt senere den høsten, 29. september, ble en annen kvinne gravlagd. Nesten samme alder, bare 1 år eldre. Hun heter Gunhild Pedersdatter.
Hun var tjenestejenta på Reisetet på vestsida av Sørfjorden. Hun hadde drukna i et lite fjellvann den høsten. Hun var ei tjenestejente. Hun var 36 år. Hun var ugift. Og hun drukna i et lite fjellvann. Seinere, på slutten av 1700-tallet, så ble alle den typen dødsfall bare karakterisert som merkverdige dødsfall. Da ble det ikke her, men litt seinere så hadde det blitt det. Merkverdige dødsfall, da var der en ofte mistenkte sjølmord, men en visste ikke sikkert. Kanskje tok hun livet sitt. Og hvorfor gjorde hun det? 36 år, tjenestejenta. Ingen utsikter til å bli gift. Kanskje var hun nå blitt gravid utenfor ekteskap? Orka ikke tanken på skjebnen som venta henne da? Og så tok hun livet sitt. Eller kanskje hadde hun fått et barn utenfor ekteskap som hun hadde tatt livet av? Og orka ikke leve med det. Mange av disse kvinnene ble psykisk syke, deprimerte. Kanskje tok hun livet sitt i den sammenhengen. Eller kanskje var hun bare deprimert over hele den skjebnen som venta henne. Den skjebnen som venta disse kvinnene. Som ikke hadde noen framtidsutsikter. Og som en gjerne hadde seksuell omgang med, men som en ellers ikke ville ha noe med. Kari Knutsdatter var en annen av dette. Men hun tok altså og drep 5 mennesker som en del av sin skjebne.